Hva dere hadde forventet nå, forbannet svin, hva? Dere har ikke ventet denne kroppen. Altså, du har enda slebbet til forrige gang den kom inn. Altså, svin er svin. Vannet er der ror de fiskeguttene fra mandag til fredag. Dette her er et ung par, nydelig par. De er midt i sånn grakall alderen, i sånn nån og tyve. Og når han kommer inn etter en uke, da henger han på flytene, han passerer liksom skjær ut på Torsvall. Og det er full pacing inn til kaja, og liksom, det er bare så vidt de har trosset på land. Han begynner å klære av seg ned på kaja. Og her er ikke noe å snakke om forspill og tøv og tull. Slit klærne og mokk til sengs. Og det går så fillene fyk, forstår du, og duna sprett og alt. Men det som har skjedd mens han er på havet, og har drukket på seg en helvetes forkjølelse. Altså, feberen er gått ned. Feberen er gått ned, men det henger igjen en sånn kanon tørrhoste. Og mett under akta en bitte ute mens det begynner å bli virkelig interessant. Dæven, her får du i hostekula. Vet du, det er som å ri en villhest. Og da han liksom har, mener at han har fått taket på og doblet en sånn ordentlig grep. Dæven, her dreier god luft på det inne og både opp og nede. Og det er sånn hostekura som begynner ned å bølge seg oppover liksom. Og han er redningsløst fortapt. Midt i hostekula da. Ting og tank. Og da bærer de gul. Da bærer de gul. Da vil sa hun, nei gud altså, vet du, det er så pinlig. Det er jo grotesk, vet du. Gud, jeg kommer, nei gud altså. Men du aner ikke, jeg har vært så steikesjuk altså. Da er det han tørker litt svette og en nasdroppe og hiver ned og sier, du Erna, sånn, for å være bonde ærlig, så var det faen meg godt med litt frisk luft på han. Ja.